Litt vanskelig å velge hvor jeg skulle gå. Jeg sto mellom Storaberget eller Bjellandsfjellet. Vindy sier nordvest, Yr sa nord. Jeg kjørte bort på Kiwi, og så jeg på flagger der borte, og de så sånn nordvestish ut, nordvest til nord. Og soundingen, den er jo altså, veldig ustabilt. Så det er ustabilt fra bakkenivå, og ja, så høyt det gikk egentlig. Ellers er det østavind på, ja, 800 meter rundt der. Eller 800 meter, der var det vindstille, og så over der ligger det en østavind. Så mange faktorer i dag. Er han ren nord og jeg er på Bjellandsfjellet, så er det ofte veldig vanskelig å henge på det. Helt sinnssykt mye edderkopper ute i dag. Helt dekt i spindelvev. Det her er ikke en fakta, det er en spekulasjon, men edderkoppene er jo noen av de mest avanserte flygerne vi har her på jorda. Du har dager når lufta er ladet med elektrisitet, så skyter de ut et anker, og så begynner de å spille på, eller spinne en sånn ballongaktig sak med nettet sitt. Og så har du alle værhårer på edderkoppen. De ligger og føler og senser, og når denne her ballongen da er nok ladet med elektrisitet, så kapper de anker, og så reiser de. Flyr de av gårde. Lurer på om det kan være tegn på det når det er så sinnssykt mye edderkopper, at det er elektrisitet i lufta. Vet ikke. Jeg så på værmeldingen, så er det jo, ligger det jo absolutt til rette for det. Interessant teori. Så det er jo pølse står greit inn. Litt mer nord enn hva jeg liker, men han skrur nå litt til vest også. Jeg nevnte jo litt på dette med ustabilt når jeg gikk opp, og for de som ikke har drevet på med flyging lenger, og ikke driver på med flyging i det hele tatt, så er det egentlig bare det at er det veldig ustabilt, så har lufta lettere for å slå seg opp gjennom, og så å stige til værs, kontra hvis du har for stabil luft, så er det ikke så mye som reiser opp gjennom. Jeg ser på skyene rundt her, så begynner det å bli temmelig kraftig bak gjennom, så det tyder jo på at det kan bli kraftig utover dagen. Og da er jo det alltid det store spørsmålet, venter du? Nå er det litt svagt. Venter du? Så blir det kanskje for sterkt. Det vet jeg jo aldri. Jeg ser på vindmøllene baki her, så går det ganske nord. Og der bak ser jeg faktisk 2 ørner som driver og skrur også. Jeg ventet ganske lenge, og jeg kan ikke se noe som jeg på en måte synes er guffent da. Så jeg 3 ørner som fløy forbi. Det er alltid greit å sitte litt hvis en er i tvil på hvordan dagen blir. Så fint prakt denne vingen at det er nesten synd å ta den ut, vet du. Klar for take-off. Veldig svagt. Men jeg er litt sånn, jeg tror bare jeg skal komme meg i lufta før dette baki her nærmer seg. Det så mørkt ut. Jeg tror det kan bli vanskelig å henge på dette her, altså. Kun ved hjelp av A, og så slipper de liksom den på vei opp. Og det funker veldig bra på store, flotte gress-take-offer, hvor du har stor plass å bevege deg. Men er du på plasser sånn som her, det er sleipt, det er mye skli, mye snubler, så foretrekker jeg altså å holde de. Og jeg holder kontroll med bakreiserne til jeg er klar til å snu meg for å ta av. Da har du mye mer sjanser å gi input til glideren din, kontra hvis du slipper av på vei opp. Jeg har forstått lagt en video om det, så du kan ta og sjekke den ut.
Anbefaler jeg. Så ser jeg at det er mye liv i skogen, så da har jeg et håp om at her er det et eller annet. At det tar noe feil. Nå er jo vinden veldig nordlig, så det skal passe seg litt for å gå inn i dette hullet her. Ja, der har vi venner. Synker, vet du. Jeg skulle nok sikkert ikke ha freiget ut der. Det har blitt videre fram. Merker det ustabilt nå. Kjenner liksom plutselig er det stig, så er det synk. Det er fint.
Grunnen til jeg snudde nå var at den pølsa hang jo rett ned der borte, så det så helt dødt ut. Så nå prøver jeg å bare klore meg fast her så godt jeg kan, og bare vente liksom at det skal ta seg opp. Så ofte jeg bare prøver å være helt tålmodig. Du klarer å holde ut og bare klarer å holde høyde. Før eller senere så kommer du opp igjen. Veldig klorete her, altså. Trenger at sola kommer bitte litt her rundt. Så det begynner å bli veldig vanskelig for meg å holde høyde. Prøver meg bort her, skal vi se om vi kan finne det. Her har vi et eller annet. Er det nok til å henge på? Nei. Det er for lavt. Så har jeg sagt opp utkjekk. Så vinden kommer her, så pass på ikke legg deg for langt bak trærne her. Jeg er en diger ørn der oppe nå. Når han sliter med å holde høyde, da får ikke jeg det til. Fin tur. Da henger jeg ørn og skrur akkurat der som jeg dreier på klote. Så når han prøver seg der, så må det jo ha vært en god taktikk. Tenker sikkert at hvis han der, typen der klarer å fly, så skal nå jeg også gjøre det, sier jeg. Ja, så det var like greit å fly og få en kul tur. Her ligger det en svær nimbusaktig sak rett der borte på Storaberget. Flott tur.